når det skal ned til Baku. Ja, her kommer Melodi Grand Prix-legender! Dette Ribban og Didrik! Ja, så hyggelig! Det er mange vinnere i samme sofa. Ja, dette her er så stas. Ja, veldig. Hei. Du, jeg må spørre om en ting. Ribban? Ribban? Bettan Ribban. Hvis han vinner, så blir det Tujan. Tujan og Bettan. Ja, ja. Dibdan. Det er Didi. Og det er gærningen. Ja, sånn er det. Nå får sånne kallenavn. Ja, ja, det er sånn det er. Men vi må jo begynne med selveste. Ja, du begynner å relasere. Så flott å se på Lorraine og deg sammen. For at det er så flott med så reflekterte, fantastiske artister. Og jeg så at dere to hadde sånn fin kjemi. Jeg kjenner henne også. Hun er en fantastisk jente. Og begge to har jo strålende låter. Så lykke til! Tusen, vi er stolte av deg på startfeltet i år. Ja, det er vi virkelig. Men Bettan, altså, han skal jo nå være med på et av de største sirkusene som finnes i verden. Dette har du vært med på, det har dere alle tre. Men hva er din beste historie? Min beste historie? Ja. Oi. Jeg har mange historier, men det er mange av de som ikke går og forteller på TV. Åja, hvorfor ikke? You naughty girl! You're here at night! Nei, men det er så... Nei, hva skal jeg si? Göteborg med Hanne var jo bare helt vanvittig. Da jobbet jeg på krogshow samtidig som vi var i Skandinavium på konkurranse. Så jeg sa, ja, jeg kommer nok tilbake til showet i kveld, det tror jeg. Det var Lasse Berghagen og jeg som hadde show. Ja. Men det gjorde vi jo ikke. Vi vant, og det var presskonferans med 200-300 journalister, som det alltid er. Og så sa jeg bare, nei, I have to go to work now, sorry. To work? Yeah, I have this show around the corner, and you can join us if you want to. Og det gjorde de. Alle ble med, og jeg tror det var masse pressfolk fra verden som kom ned der. Og der gikk jeg opp, og så gjorde vi showet 12:30 på natta. Og Hanne og Karrierum og hele koret, og alle ble med opp og gjorde finale med La det svinge. Da tror jeg taket løftet seg. Så publikum på det showet, eller stedet hadde hatt storskjerm, og så kom vi ned etter på samme kvelden. Så det var en historie, men ja, og så sa vi det at vi tar oss ut nå denne uken, sa vi, Hanne og jeg, i Göteborg, så kan vi hvile etterpå. Ja. Men det gikk et år før vi fikk ordentlig vilt oss. Såpass, ja. Men det er jo, Rybak, du vet jo også, det er jo en vanvittig sirkus som kjører i gang når man vinner. Ja, jeg liker ikke at det heter sirkus. Da. Ja, men det blir jo... Tenk så mye du arbeider nå, Torsi. Du er en skikkelig gjennomarbeidet artist, og så med hjertet på rette sted, og så sirkus, det er liksom... Så elefanter som står på en sånn ball, det er sikkert. Men vi jobber. Det her er jo musikkfestival. Det kaller alle. Det er beinar jobbing. Ja, det er kjempekoselig musikkfestival, tenker jeg. Hvertfall så skjer det mye i livet ditt. Ja, det gjør det. Rundt, altså alt blir opp og ned. Du henger opp ned et år. Men blir det veldig antiklimaks? Altså jeg tenker sånn, men det må jo bli litt sånn tomrom etter at man har vært på et sånt musikalsk sammensetning. Ja. Og liksom plutselig kom tilbake til det vanlige livet enn, spist bare... Ja, men det kom egentlig aldri tilbake til noe normalt. Ja, det er egentlig, det er dumt å tenke på, det er veldig individuelt for folk. Så for meg, for eksempel, så ble jo mannen sur, da. Mannen var litt sur. Det var et antiklimaks, eller, Erik? Det er klart at du er vant med å ha et veldig stort team rundt deg. Du har jo skjønt det, sant? Altså, du får jo... Hele produksjonen som er rundt deg hele tiden, og passer på, og du snakket om å danse, ikke sant? Og hvis du sang noe feil når du holdt på å danse, altså folk er der hele tiden, og på mandagen etter du er ferdig da. Hva gjorde du da? Hvertfall i min tilfelle! Så er det helt snilt. Ja. Det er noen intervjuer og sånn, så er det klart, men da er det på en måte slutt, og det er en veldig rar følelse, altså. Jeg har også hatt sånne mandager, det jeg ikke har vunnet. Men det har også vært stille. Men det er helt greit det også. Ja. Men hva kan det være beste rådet til Torji som han må passe seg for når han er der nede? Pass deg for gode råd, ville jeg sagt. Det er spørsmålet. Yeah. That was deep. Yeah. Jeg synes jo at du sa så mye fint. Jeg tror du klarer det veldig, veldig godt. Du har så god selvtillit. Du på en måte er... Du har opplevd så mye i livet ditt at dette her tror jeg du har gått av. Altså, du har masse god erfaring til å takle dette kjempefint. Dette er en veldig rar situasjon. Å sitte med alle vinnerne og I don't know.
Hvem skulle trodd at jeg skulle sitte her på søndag? Vi bor jo i samme landet, da. Ja, det gjør vi. Jeg hadde sett deg på gaten uansett, for å si det sånn. Ja. Men her vet du hva, du klarer deg fint. Det er veldig bra. Ja, det er noe med menneskets trang til å hele tiden fornye ting og forandre ting og sånn, men så er det, hva heter det, ikke til å legge under en gråstein skjegg i postkassa, at han var veldig, at han var veldig bra og gjennomført i nasjonalfinalen. Og det er ikke noe, hvis da har sånn kroppen trang til det, men noe må vel forandres. Og, ja. Og dere har sikkert gjort veldig bra forandringer, kanskje. Men det er nettopp det, vi har holdt den essensen. Men det er noe med, og ja, du har gjort det kjempesmart i å dra rundt i verden og til LA, jobbe med helt andre ting og utvikle musikerne der, fordi det er jo det du er. Og så blir det bare en glede å komme tilbake til dette her. Ja, tusen takk. Men Turgi, ja, nå må vi prate litt om de tre også. Dere tre skal ha sommershow i Tønsberg i sommer. Yes. Er jo litt av et trekløver. Hva skjedde? Nei, altså, jeg var jo ned og så på dette showet her for to sommer siden. Og siden det så har jeg egentlig maset. Og ja, kom igjen, kan ikke... Ja, men vi kan ikke gjøre det, for da blir titteren på showet bad, og det blir... Nei, altså... Det her, nå ble det veldig bra, da. Bad. Og nå har vi endet. Det blir bad. Det, jeg tror det... Titteren er rett og slett Bettan, Alexander og Didrik. Ja. Det blir bad. I den rekkefølgen. Ja. Nei, altså, Alexander og jeg, vi hadde det kjempehyggelig for to år siden, og det er... herlig show med masse god musikk, og nå kan vi bredde det enda mer. Vi savnet litt den gode stemmen. Jeg savnet guttestemmen, fordi jeg er jo musiker, og så liker jeg å late som jeg kan synge. Men han kan det, han har jeg alltid vært fan av. Vi har noen få sekunder igjen. Vi hadde jo veldig lyst til å få høre bitt litt grann. Går det an? Ja, okay. Vi fikk høre det i dag. Vi har øvd i noe i dag, da. Ja. Da er vi en intro, mens vi sier datoene. Det er Tønsberg, ikke sant? Klubben... Sommershow. Hva heter det? 5. juli. Klubben... To første ukene i juli. To første ukene i juli. Kom. Ja. Og så dream. Dream, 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 dream. Dream, dream, dream when I want you. In my arms when I want you. And all the charms whenever I want you. All I have to do is dream. Dream, dream, dream. I can make you mine. Taste your lips of wine. Anytime, night or day. Only trouble is... Neste torsdag er det 17. mai, og da kan du se en flott dokumentar om Akerselva her.